Takk, president. I Dagens Næringsliv i går så kunne vi se at representanten Arve Kambe fra Høyre sa at regjeringen har gitt bedriftene, citat, alt de har bedt om. Det var et slags omvendt ekko fra Arbeiderpartiet som var ute i samme avis for 2 år siden og sa at de hadde gitt LO alt de har bedt om. Det var da 4 punkter den viste til som bedriftene hadde bedt om. 3 av dem var etter mitt syn veldig fornuftige. Det handler om liberalisering av arbeidsmiljøloven, det handler om skattekutt, og det handler om satsing på samferdsel og kunnskap. Men så var det et 4. punkt, president, som bedriftene visst nok hadde bedt om, og det var kutt i barnetillegget til de uføre. Jeg lurer på om statsministeren kan bekrefte at dette har vært et ønske fra næringslivet. I så fall så har Venstre og Høyre hatt svært ulike møter med næringslivet i det siste. Statsminister Erna Solberg. President, jeg kan ikke si at det har stått sterkt på at akkurat detaljtiltak har stått sterkt på listen, men oppfølging av arbeidslinjen har stått sterkt på listen fra næringsorganisasjonene som ønsker fremover for å kunne både mobilisere nok arbeidskraft fremover og sørge for at det er bærekraft i utgiftene i fremtiden. Dette var jo også en del av det store temaet for noen år tilbake, når NHO hadde konferanse knyttet til bærekraften i vårt velferdssystem. Og da var blant annet det faktum at for enkelte grupper vil det ikke lønne seg å ta ut den delen av arbeidskraften de faktisk kan jobbe, eller blir vanskeligere å komme tilbake etter en periode hvor man har vært utenfor fordi man har vært syk. Men heldigvis er det sånn at for en del sykdommer som for eksempel psykisk syke, så blir man faktisk frisk. Og selv om du i en periode har vært syk, så er jo det å kunne komme tilbake når man begynner å bli frisk noe av det viktigste vi får til.